Her er en kort gjennomgang av den grafen som vi diskuterte, som vi egentlig skulle kjørt på mandag. Da starter vi her med å legge inn litt teorier. Skal vi se. Ups, nå logget jeg ut. Det var ikke meningen. Skal vi logge inn som teacher-er. Sånn, skal vi se. Legger inn litt teorier her. Så plasserer jeg de litt tilfeldig, og så starter vi da grafen og inviterer inn studentene. Her er da, nå har jeg fire studenter her, bare så vi kan se hva som skjer. Så, det er ikke så farlig hva vi skriver kanskje, men mens de skriver så har vi da et dashboard. Som ikke er så veldig vakkert, men vi kan i hvert fall se hva de skriver. Og når vi da går videre til neste aktivitet, så blir det dashboardet også. Så blir det dashboardet også vist til studentene, sånn at man da kan diskutere hva som man fant, som anonymt, som vi ble enige om. Etter det så ber vi da studentene om å organisere de voksne individuelt. Men hvorfor har den falt den bakgrunnen ut? Det var litt rart. Hva er det vi hadde her? Der var den. Vi kan putte på den ordentlig. Men her har de da fått de som du sendte, men de kan da bevege dem helt individuelt der hvor de mener at ting tilhører. Her har vi dessverre ikke noe dashboard som viser det. Neste aktivitet igjen, det var da at du, at alle deler. Der har jeg fortsatt, ja, jeg skal konfigurere det ordentlig, hvis vi skal bruke den da. Men nå er det jo da sånn at alle kan dra. Jeg skal ta vekk den her også, for den trenger vi jo ikke nå. Og ja, den skal jeg ta vekk fra studentenes view også. Og her er det jo ideen at du skulle da styre, sånn at du ikke drar samtidig, men at man da gir på en måte ordet til en person. Men teknisk sett så kan alle dra samtidig da. Det var den. Og så hadde vi noen spørsmål. Så da kan vi si her er det viktig at man skriver add etter at man har fylt ut, ellers så blir det ikke svaret sendt videre. Det er en liten begrensning. Okay. Da har vi da to svar som vi da kan sende til galleriet, og da får vi se bare de svarene som ble sendt inn. Da kan vi gjøre det samme med neste. Jeg bare hopper over den. Og på den tredje så var det da spørsmålet om voting. Så da skal vi da spørre. Sånn. Og da får vi den aktiviteten her. Her kan jeg ta vekk at de skal kunne redigere og slette. Men her kan man i hvert fall stemme opp og ned. Og da flytter det seg jo samtidig at man ser hvor mange som har stemt på en viss, definisjon da. Neste var en sånn brainstorm. Her skal jeg også endre. Her kan vi endre til at det bare er et tekstfelt. Så vi gjør nordmenn stemmer alle på FRP. Ja, som sagt, jeg skal endre til at det bare blir et single tekstfelt her. Sånn. Og når vi da går videre til neste aktivitet, så vil jo da alle de bli ført sammen
i en eneste. Så nå ser du det samme, for det var bare en person som fylte ut, men her vil vi da se fra alle, og nok en gang kunne vi da stemme opp, og det blir da synkronisert. Og det er jo da det samme vi gjør en gang til da, med et annet type spørsmål. Det var det.